Han har skrevet viktige dokument. Han har vært i fengsel 3-4 ganger. Han har virkelig lidd for sin overbevisning, og han står for veldig viktige synspunkter. Hva synes du om Kinas karakteristikker av Norge? Nei, det får jo de mene hva de vil. De har jo kalt Nobelkomiteen for klovn. Da vil jeg jo bare si at de bruker jo veldig mye oppmerksomhet på noen klovner da. Fordi at de har jo holdt på i dagesvis, for ikke si ukesvis og månedsvis, for å prøve å minke vår oppmerksomhet. Så jeg må si klovnene, de får til litt av hvert. Hvordan blir det å dele ut prisen når fredsprisvinneren sitter i fengsel? Det har jo vært prisvinnere før som heller ikke kunne motta prisen. Og det er jo en grunn til at de ikke kan motta prisen. Og den grunnen viser jo hvorfor de har fått prisen. Når det ikke er noen prisvinner her, når det er en tom stol, fordi at prisvinneren er den nærmeste familie, ikke kan være til stede, så er vel det egentlig det beste argument for at de har fått prisen. Hva tenker du om at så mange land uteblir årets fredsprisutdeling etter press fra Kina? Vel, mer enn 2/3 av landene kommer jo, så det store flertall kommer jo på seremonien. Og vi skulle gjerne ha sett at enda flere kom på seremonien, men hvert land bestemmer jo for seg da. Men det at såpass mange land føler seg såpass presset av Kina, er jo også et ytterligere argument for fredsprisen. Noen må tåle å ta opp de vanskelige spørsmålene i forholdet til Kina. Reaksjoner har blitt sterkere om følget av årets tildeling. Det er kanskje ventet, men hadde du trodd at reaksjoner skulle bli så sterke? Ja, stort sett så vil jeg si det. Reaksjonene har jo først og fremst vært veldig positive. Det må vi ikke glemme. Det store flertallet av verdens media og av verdens aviser, de har jo støttet komiteen, så vi har fått en veldig omfattende oppslutning. Den kinesiske reaksjonen er omtrent som forventet, bortsett fra at vi var vel ikke helt klare over at ambassaden her i Oslo ville engasjere seg så veldig sterkt for å prøve å holde andre ambassader borte og for å organisere protester mot prisen. Var du selv interessert i politikk da du var på vår alder? Ja, absolutt. Jeg var interessert i politikk og historie og samfunnskunnskap og alt som hadde med, ja, med Norge å gjøre, men først og fremst med verden utenfor Norge å gjøre. Jeg brukte konfirmasjonspengene mine til å kjøpe Aschehougs verdenshistorie i 8 bind. Jeg er ikke så sikker på at det er så mange konfirmanter nå som bruker konfirmasjonspengene sine til å kjøpe en svær verdenshistorie som koster noen tusen.